VR Game Makers er et resultat på at skolene i Norge har fått beskjed om å tilby programmering til ungdomsskoleelever. Men når vi begynte å designe dette, så var det ingen av skolene i Hamar som hadde et ordentlig tilbud. De hadde kanskje Scratch og noe annet som lærere prøvde seg på. De hadde ikke noe tøft noe. De hadde ikke noe kult som var VR, som lærte de noe de faktisk kunne bruke i hverdagen. Så vi solgte inn til skolene at vi kan utvikle noe som vi bruker i vårt daglige verktøy. Og det endte opp med å bli VR Game Makers. Et VR-prosjekt hvor de lager et spill fra start til slutt, og det funker i VR. Unity er en spillmotor. Den kan du bruke gratis, som vi gjør på skolene. Men du kan også bruke det i profesjonelt sammenheng, sånn som vi gjør hos Making U. I modul 1 i VR Game Makers, så lærer elevene hvordan å bruke spillmotoren. Så da lærer vi hvordan programmet funker, hvordan du faktisk bruker programmet, hva knappene gjør og sånne ting. Og vi lærer dem hvordan du kan utføre enkel programmering, hvordan å designe scener, sånn at han blir sånn som du vil. Og hvordan å hente assets og bruke i spillet sitt. Når vi begynner med prosjektet på skolen, så kommer elevene til dette. Det er en white box scene, det betyr at det er lite visuelt, men det viser hvor de skal begynne, og det har noen av verktøyene de skal benytte seg av. Så da tar vi sammen med elevene og oppdaterer dette rommet til å ha fine vegger, fint golv, ordentlige bord, ikke bare noen hvite bokser. Et eksempel på noe av det de kommer til å bytte ut er Saga på det bordet. Saga funker, du kan plukke på den og dra i den, og sagbladet spinner rundt. Men det ser jo ikke ut som en sag. Så noe av det de gjør sammen med oss når vi foreleser i dette kurset, er å lære hvordan å bytte ut modellen med en helt ny modell, og hvordan å legge på tekstur og farge sånn at det ser mer ut som en sag. Og den kunnskapen skal de bruke senere til å hente ting fra nettet, legge det inn i prosjektet sitt, og legge det ut i scener, for å gjøre scener unik sånn at den ser litt annerledes ut enn alle andre sitt. Når prosjektet er ferdig, så har de forhåpentligvis noe som ser ut all av dette. Hvis du ser på Saga nå, så kan du jo se den er mye finere å se på, og han minner om en faktisk sag. Men det er jo et spill de utvikler, så i tillegg til å gjøre alle disse visuelle endringene, så har de laget et spill som kan spilles fra A til Å. Målet med spillet vi lager sammen med dem, er å lage et fuglehus, og da må du sage plankene i to. Legge det inn til fuglehuset. Og når du har gjort det, må du gå på bordet ved siden av og plukke opp spikerpistolen. Og med spikerpistolen så kan du spikre plankene fast i fuglehuset. Elevene i timene er interesserte og de følger med. Og uten at vi har sagt noe som helst, så setter de seg i gruppe for å samarbeide. Så læreren kommer jo tilbake til oss og sier det her er kjempefint. Og vi har også fått spørsmål om det kommer mer, og det ønsker vi at det skal gjøre.